Kina, Argentina og til USA. Bare drit i å være så fucking spiesvak. Dere kan ikke spole tida tilbake som et trylleslag til gamle dager. Det deg selv du begynte å slakte. Ser du ikke at problemene menneskeskapte? For du tror at det blir borte til neste år. Kødder du? Eller du før i går? Du kan stikke, det forsvinner ikke. Og gjør du det, ja, da du en drittekvinne. Hva? Skjønner dere ikke hva det er vi driver og synger om i det hele tatt her? Nei, jeg har ikke fått ferdig det hele. Josefine, du har helt rett. Ja. Det selvfølgelig handler det her, det handler jo ikke om Nord- og Sydpolen. Nei. Det handler jo om hele Polen. Ja, det var sånn jeg forstod. Ja, men jeg skjønner ikke det! Pass på!